Tonien har jo hatt, Tonien? Har jo hatt konkurranse. Er du Tonien da? Sånn er det med disse garderobedrekkene. Hva? Ja. Snakker så innmari mye med noe. Se her, nå prøver jeg liksom å få programmet videre. Ja, og da tar jeg en litt sånn ordentlig en da. At vi har hatt konkurranse her i vinter og i vår. Vi har fått barn og ungdom da. Har vi fått barn? Det vil jeg ikke ha på meg. Det har vi ikke. Ok. Vi har fått andres barn og ungdom til å sende inn versjoner av den kjente, kjære filmklassiker fra 1950-tallet. Hva var vel livet uten deg? Og i forrige program så fikk vi dere seere til å stemme på den versjonen dere likte best. Nemlig. Åh! Nå kommer det store øyeblikk. Nei, nei, nei. Det må du jo, det er jo foregripet da. Men da skal vi i hvert fall møte en av dem som gjorde Hva var ved livet uten deg til en stor slager på 50-tallet. Hva var ved livet uten deg? Vi er et svanepar på livets vei. Vi mangler rede, men du skal nok se sammen med... Hva synes du om at vi har laget konkurranse med sangen dine? Jeg synes det er forferdelig moro, ja. Synes du? Virkelig morsomt, ja. Det er alldeles utrolig for meg, vet du. Denne sangen jeg inn for Norges befolkning for 50 år, men jeg skal ikke overdrive, 48 år siden. Ja, 1950 var det. Og da sang du den sammen med Inge Marie Andersen. Jaha, jeg gjorde det. Ja, ja gjorde du egentlig det? Ja, du mener, jeg forsøkte å bruke min lille røst og synge, men hun kunne ikke synge på den måten, så det gjorde Astrid Herseth. Så var hun, det er henne vi hører synge her egentlig. Ja, det er det. Men det er Inge Marie som... Det er egentlig en offentlig hemmelighet. Ja, nå er den ikke så hemmelig lenger. Men det er Inge Marie som spiller mot deg i filmen. Ja, i aller høyeste grad, og hun var bedårende og fantastisk flott. Hvor gamle var dere? Hun var 19. Ja, kanskje bortimot 20 år, så vidt det var. Men jeg var jo en eldre herre allerede. Ja, du var jo veldig gammel, selvfølgelig. Ja. Ja. Men du, jeg tenker på, altså, denne sangen, filmen ble jo en kjempesuksess. Men sangen ble jo også en dundrende hit. Ja, det er merkelig nok, og det vet du, egentlig så var det jo ikke noe sånn forferdelig, merkelig melodi, egentlig, men den var i ørefallene, ja. Den falt lett inn, og så var det da at det var lavet en tekst som da, som jeg skulle spille, som heter Petter, han hadde skulle skrive den teksten liksom da. Mm. Men det var ikke jeg som har skrevet den, altså. Men det var... Men Petter var den komponisten i filmen, ikke sant? Ja, nettopp. Han du spilte. Ja, ja, jeg skulle forsøke å komponere noe, vi trengte penger, vi var nygifte, og vi skulle ha et lite barn, og alt var vanskelig, ikke tjente jeg, ikke fikk jeg til noen ting, og... hun var stakkar, hun var jo gravid da. Jeg skjønte jo ikke noe så mye av det, han vet du. Han visste hvordan det hadde foregått. Han gjorde det, ja, ja. Det er beroligende. Men så meldte han pass. Ja, da, altså, men så ble det litt sånn litt krangel, skjønner du. Og så plutselig så var jeg, ja, du tenker bare på deg, se denne musikken din og sånn. Bang, så fikk en fik ut. Hun slo. Av Kari, som hun heter i filmen. Og jeg het Petter og stod alldeles forferdet. Vi som elsket hverandre overalt på jorden, ikke sant? Og så... Stod jeg i vinduet alldeles forferdelig nedslått, og så plutselig så ser jeg noe utenfor vinduet. Og så sier jeg, Kari, kom. Kom, skal du se. Kom. Og så kom hun frem og sa, hva er det du ser på nå da? Se på noen fugler på telefonregningen. Nei, på regningen. Ledningene. Ja, ja. Du tenker bare på regninger, ja, gjør det. Ja. Det blir så mye, du vet. Men her var det telefontrådene, da. Ja, trådene, ja. Mm. Ja. Og så sa jeg til henne, du da, Petter, hva var vel livet uten deg? Så liksom. Og så var vi gode venner igjen, men se, husk, hva var livet uten deg? Se. Og så begynte du å synge. Så begynte jeg å synge. Hva var vel livet uten deg? Det er derfor du synger litt sånn stakkato på dette klippet vi har gjort. Ja, jeg kunne synge litt bedre enn det. Men du, la oss se disse fuglene på tråden din. Ja, nettopp. Kan jeg få se det igjen? Ja, det kan du. Ja.
Kari? Se! Hva da? Svalene! På telefontrådet! Men hører du ikke da, Kari? Men se da, her står den jo skrevet jo! Sånn var det. Sånn var det, ja. Du, den der, selve den slags animasjonen, hvordan fikk dere til det? Det var en idé som instruktøren hadde fått, altså. Det var Nils Müller. Men det var Ivo Caprino, allerede den gang, som lavet animasjonen med den. Det var morsomt. I vår konkurranse så har vi hatt med ungdom og barn. Ja. Du var jo selv bare 13 år da du debuterte på Nationaltheatret. Ja, det var jeg. Først i en folkefiende, og så et stykke som heter 18 år. Akkurat, der ja. Tror jeg vi har et lite bilde av den unge Kolstad, hvis jeg ikke tar helt feil. Ja. Hvor du får en liten ørefikk. Ja, han som holdt i øret der, ja. Ja, det var ja. Deg. Ja. Hvordan var det med skolegang når du jobbet så mye på teatret? Nei, jeg slapp det. Du slapp det? Ja. Ja, men så fint. Ja, jeg fikk fri fra skolen. Og så ble det film også ganske ja. Fort. Like efter. Efter at jeg hadde gjort dette, så ble det sånn oppstyr, at det var dette for en liten gutt som kunne greie dette og sånn, og sånn. Mye skryt og tull. Og så kom jeg med og var med i den aller, aller første nordiske talefilmen. Talefilm, altså. Ja, ja. Ikke stumfilmen, men nei, så kom nei, du da med talen. Ja. Ja. Du er jo et stykke norsk film- og teaterhistorie. Ja. Og kanskje en del av disse som har vært med i vår konkurranse kunne tenke seg å tråkke i dine fotspor. Mine damer og herrer, Henke Kolstad. Vinner med overveldende antall stemmer, over dobbelt så mange som toer, ble Halvard Witzøe! Halvard! Dette hadde du regnet med. Nei, det hadde jeg trodd. Hva? Jeg hadde ikke trodd at jeg... Hva hadde du trodd du da? Nei, jeg hadde ikke tenkt over det helt tatt. Du hadde tenkt du skulle bli sist, da? Nei. Du tenkte ikke på plasseringen? Nei. Nei. Men så ble du vinner. Mhm. Hva føler du nå? Nei, jeg vet ikke. Du blir snart 14? Ja. Hvordan går det med taekwondo? Var det riktig uttalt her? Taekwondo? Ok, la oss si det. Holder? Ja, det går bra. Det går bra. Har du svart belte nå? Nei. Ikke ennå. Ikke ennå? Nei. Jeg har svart belte på meg i dag, men det er jo en helt annen sak. Du er rødt, du? Ja. Ja. Og kommer fra Vanvikan? Mhm. Det er ikke dårlig dette, at folk blir så begeistret for deg. Ja. Det er ganske bra. Har for øvrig noen sagt deg at du ligner på Tore Strømme? Det gjør du. Øy! Men du skal få et håndgripelig bevis på at du har vunnet, og du skal få det av Henke Kolstad. Frem de blommene. Ja, bra. Ja, som takk for de blommene, så vil jeg lese et dikt som jeg skriver selv. Lese et dikt? Ja. Alt, skal jeg hjelpe deg med dette? Ja. Henki. Henke Kolstad sang en gang om kjærlighetens sommer. Når vinteren og skomakeren kommer, strør du solskinn til barn. Som aldri blir lei. Hva
var vel livet uten deg. Bra. Fantastisk fint. Ja, det var mye. Ja, Hammar. Da gjenstår bare, hva skal vi kalle det, svennebrevet. Nå må du fremføre nummeret som gjorde at nettopp du vant. Hva var vel livet uten deg? Ja. Hva var vel livet uten deg? Tekst av Gunnar Kaspersen. En liten svale gjør nok ingen sommer. Men med en liten pike kan dette vidunder skje. Gripes hun av den store, store som du vet. Da strør hun solskinn over kjærlighetens sommer. Hva var vel livet uten deg? Hvor ble vel solen av? Forlot du meg? Livet er deilig som et eventyr. Sammen med deg skal jeg erobre selve lykkelandet. Hva var vel livet uten deg? Vi vandrer sammen på en sol.